Ja, nå har vi da begynt på Operasjon Dommedagsbolle, og jeg holder på å hive smør på her, sånn at det skal bli litt sånn seikt og godt. Så snart ferdig med det, og da skal vi ha på kanel og sukker, og ja. Det blir et spennende, spennende prosjekt dette her. Dommedagsbolle. Ikke det samme som solskinsbolle. Helt skjønner. Det er noe helt annet. Det er faktisk ikke det heller, men ja. Det var det sukkeret, ja. Og så her da. Det ligger i store klumper inne i esken. Det kan jo bli et problem. Knusende. Sånn. Det er viktig å ikke ha for lite sukker på. Ja. Det er det verste som kan skje. Det er for lite sukker. Vi har litt kanel, og så skal vi ha litt mer sukker etterpå, tror jeg. Ja. Jeg ble nesten litt redd, for først så det ut som om det ikke var nok kanel, men det går visst greit. Ja, det ser ut som det er. Ok, vi kan slutte å filme, så kan vi